Jeg befinner meg nå på Lambertseter utenfor Oslo sentrum, hvor det i dag har kommet et nytt tilbud, nemlig Ilas sykkelverksted. Nå skal dere få bli med oss på åpningen. Hva synes du om at dere har fått nytt sykkelverksted? Altså, vi er veldig fornøyde med det, fordi at dette har vært en drøm for oss, og at noen var interessert i å satse på oss og virkelig gi oss muligheten har vært fantastisk. Så for oss er det en drøm som er oppfylt. Hva har dere å tilby som andre verksteder ikke har? Ja, vet du hva? Det er mye. For det første så har vi da tilby at dette er et verksted som drives av deltakere. Det betyr at når du leverer sykkelen din her, så ikke bare får du førsteklasse service med garanti til konkurransedyktige priser, men du er også med og bidrar til at de deltakerne kan komme ut i jobb. Det er veldig viktig.